Vi I Visma vet at å endre til et skybasert system kan være skummelt. Som har startet denne fornektelsen til skyen, Jarle. Ja, endring kan være skummel. Men å bygge skyen gjør deg mer effektiv og bedriften mer lønnsom. Og vi holder det I handen hele veien inn I mål.